Men du er jovial og temperamentsfull. Er det det som felte deg til slutt også, tror du? Nei, det tror jeg ikke. Er det medias skyld eller din egen skyld at du måtte gå? Kjempeartig. Det skal jeg svare på i morgen. Blir det en... Du sitter jo heller ikke på Stortinget. Hva vil du bruke tid på nå? Ja, ikke sant. Det var det VG er interessert i. Ja. Det var det interessert i sexlivet mitt også, de. Men har du... har du lyst til å... Det var jo sånn at dessverre og sånne ting. Er det en tung dag for deg? Jo, selvfølgelig. Det er tungt. Altså, dette er... Med all rett.